Hei, jeg heter Mette, 27 år og jobber på Toyota Slettum Bil som mekaniker. Når jeg gikk ungdomsskolen, så var jeg veldig usikker på hvilken yrkesvalg jeg ville ta. Jeg var skolelei og hadde egentlig ikke lyst til å gå noe med skole. Jeg gikk noen spesielle interesser i forhold til yrkesvalg. Så var det bare helt tilfellig at jeg gikk annen fag. De fleste kameratene mine skulle gå der, og jeg hadde noen peiling, så da var det naturlig å bare ta det, så hadde jeg noen fagene, i hvert fall hvis jeg skulle gå noe videre senere. Så da ble det så jeg begynte på andre fag, og sporet av litt etter hvert med både interesse og oppmøte. Så jeg fullførte ikke det siste året. Da var jeg forsynt med andre fag. Tenkte du noen ganger at det var et feil valg da? Ja, jeg gjorde det, men samtidig så hadde jeg heller ikke noen annen alternativ som jeg følte var rett til. Jeg var liksom innom flere, alt fra helse og sosial og frisør til snekker og alt, men det var liksom ikke noe som fristet, som gjorde at jeg hoppet av. Veldig usikker hele veien. Og da sto det faktisk til slutt mellom frisør og bilmekk da. Så vart noe om senere faktisk skulle prøve bil da. Jeg har en far som er mekaniker, men jeg har ikke vært med han og mye når han har holdt på han, så det var tilfellig, fant jeg at jeg skulle prøve om det var noe for meg, og da var det noe full kraft der. Ja, jeg hadde en del kontakt med rådgivere på videregående. Hadde jeg. I hvert fall i den tiden når jeg begynte å tenke at jeg skulle begynne på skolen, så hadde jeg noen samtaler med dem der. Første utplasseringsperioden jeg hadde, så jeg var jo på en gammel helbil, og spurte han som var Henrik Slettum, som var sjef der, med de var interessert i å ha med på utplassering, og det var Willem nå, og siden så har jeg nå vært der. Og alle utplasseringsperiodene, og læretid, og fast jobb. Jeg hadde jo en som så på som kontaktperson på verksted, han som hadde ansvaret for å lære opp meg, da, som jeg spurte når jeg skulle ha hjelp på slik, så fungerer det veldig bra. Men to år så jeg tok fagbrev og fikk fast jobb, og det var det at nå hvis det er noen tror man har lyst til å prøve, at man tør å prøve, helt og slett. Ja. Det var noe det at jeg tør å prøve, og som gjorde at jeg lyktes å ha noe dere ville. Det var ikke så skummelt som jeg trodde. Følte du vennene dine når du var i studspes? Hadde det noe å si? Ja, det telte jo de også. De kameratene mine skulle gå det, men samtidig så hadde jeg jo heller ikke noe annet som jeg ville selv, så da har vel vært det uansett. Av og Norsøv, så har jeg egentlig vært med på dem også. Jeg var ansatt gjennom NAV første året, og så lønnet gjennom Norsøvis det andre året. Så sånn sett så... Snakker du om læretiden din nå? Læretiden, ja. Ja.